tom dress. Dressen er fin, men det er ikke noe karakter, personlighet inni. De er oppblåst på sett og vis, for de har ikke den ydmykheten av alle. Vi skal si litt om det her. Men altså, poenget er det at det er følelsene, rotsystemet som styrer. Det betyr at når dere jobber mot folk som er i attføringssituasjonen, som skal ut og fungere flest mulig, best mulig, så handler det om at dere er nødt til å kunne stimulere folk. Som terapeut så trenger ikke jeg å forandre folk. Jeg møter masse folk som trenger endring i livet sitt. Men vet du hva som kommer til meg? Det er bare tusenlapper som kommer til meg i terapi. I Norge er det både 4,9 millioner tusenlapper. Utfordringen er at mange av de tusenlappene ikke er klar over det. De tenker ikke som en tusenlapp. De oppfører seg ikke som en tusenlapp. Da vil de heller ikke føle seg som en tusenlapp. Så min oppgave er faktisk ikke å forandre folk. De blir gode nok sånn som det er. Min oppgave er å få folk til hjelpe de til å skifte fokus, til å oppdage seg selv, oppdage alle de positive sidene, alle ressursene. Og når et menneske oppdager sin egen verdi, kan det skje revolusjoner. Ergo så må vi bli flinkere til å stimulere følelsene. Når vi ser en adferd, så er det alltid et sluttprodukt. Adferden er sluttproduktet. Årsaken til dette adferden er samspillet mellom tanker og følelser. Det vi kaller for motiv og drivkraft. Altså, personligheten vår er et samspill av tanker, fornuft og følelser. Hvorfor er dere nå på Hustadvika? Jo, fordi at fornuften sier nå har vi vært fusjonert et år, vi må komme sammen og bli kjent med hverandre. Altså, vi er nødt til å fokusere på strategi, vi må utvikle oss. Og da må vi også kjenne på fellesskapet, og folk må føle at de er en del av dette fellesskapet. Det vil føles, derfor har vi et skolesystem, derfor skriver vi bøker og holder foredrag og så videre, fordi at folk vil utvikle seg. Følelsene var røttene, og røttene ønsker stabilitet. Ser du at her er en liten konflikt? Hvem er det som pleier å vinne den konflikten? Det er da følelsene. Dette fenomenet her, den iboende konflikten hos mennesker mellom fornuft og følelser, har interessert meg siden tidlig på 80-tallet. Da var jeg i gang med hovedoppgaven min under MB-studiet. Og mitt tema på MB-studiet psykologi i hovedoppgaven var kvinnemishandling. Jeg hadde et samarbeidsprosjekt med Bergen legevakt, der jeg ble oppringt i løpet av en 4-månedsperiode 30 ganger, natt og dag. Rykket ut, møtte mishandlede kvinner, fulgte de opp over en 6-månedersperiode, bidro til at 20 av 30 brøt ut av mishandlingsforholdet og etablerte seg på egen hånd igjen, enten hjemme hos foreldrene eller i egen leilighet. 2 år etterpå ville jeg følge opp disse 20 kvinnene som var blitt single, og se hvordan det var gått med dem. Og hva fant jeg? Samtlige 20 enten gått tilbake til mishandlere, eller funnet seg en ny mishandler. Alkoholiker med hustruer, samme fenomenet. Jeg har 85% kvinner i terapi. Og dessverre, alt for mange av de kommer og ber om hjelp til å bli stor og sterk og kunne komme ut av et destruktivt forhold. Men, så skjer det. Så nå klarer vi selv for at nå blir jeg single. Men det går bare mellom 1 og 2 år, så ringer de på nytt og sier til han, kan du hjelpe meg, jeg har funnet en ny drittsekk. Og når vi har kvitt den 3. drittsekken, som de sier, da synes jeg nok er nok. Hvis nå Marit, et eksempel her, nå er Marit endelig blitt single, blir kvitt den 3. drittsekken. Da sier jeg, Marit, nå må meg og deg snakke litt alvorligere sammen her før du går. Nå har du gang på gang bevist overfor deg selv og hele verden og meg at du er dårlig på rekruttering. Nå vil jeg at du tar meg i hånden her og nå. Så lover du her og nå at ikke ett mannfolk skal mellom beina dine før jeg har godkjent dem. Var det en god idé? Tåler dere litt så konkurrant du var? Gjør dere det? Får lov å teste dere? Får lov å teste dere kanskje høyere dere tåler? Det var et ektepar med 3 sønner, 8, 6 og 4 år. Så hadde jeg bare ettroms leilighet, så alle 5 måtte dele soverom. I ene hjørnet stod guttesengen en tritt av tresko, og så var det meter til motsatt hjørne, der stod dobbeltsengen til ekteparet. Klart med sånne trange forhold så var ikke det så ofte det skjedde noe i den dobbeltsengen. I tillegg så var dobbeltsengen presset mot et klesskap, og på klesskapet pleide å stå en kur med epler. Så var det da etter frokost i dag, far og mor var enige, det var lenge siden det hadde skjedd noe i den dobbeltsengen.
Eller som vi bergensere sier, det var lenge siden de hadde hatt seg. Så de gjorde en forpliktende avtale på kvelden. I kveld skulle det skje. Dette var dønn seriøse folk, så de ventet til 11:15 om natten, og var sikker på at guttene så på det dypeste. Og så begynte ting å skje. Dynen gikk opp og ned i dobbeltsengen, sengen begynte å rugge på seg, kom i kontakt med denne her klesskapet som kom i bevegelse. Kurven med epler begynte å bevege seg. Og de holdt på en stund. Da hoppet eplet ut av kurven ned på gulvet. Full stopp. Er det noen som våkner? Ganske riktig. Tunge skritt på gulvet. Det måtte være 8-åringen. Skrittene stopper midt på gulvet. Eplespising, retur til sengen. De var jo veldig motivert av det nå, men de holdt seg i skinnet et kvarter. Så var det på han igjen. Dynen opp og ned, var jeg sikker på at guttene var sovnet til. Dynen opp og ned, sengen i bevegelse, klesskapet, kurver med epler. Det begynner å bygge seg opp mot et høydepunkt. Der står de lyder igjen. Full stopp igjen. Hvem er det nå? Denne gangen er det veldig lette skritt. Skrittene stopper midt på gulvet, så hører de en sped guttestemme ut i mørket si som følger. Pappa, kan ikke du ta pule ned et eple til meg også? Betyr det at disse damene trenger å drasse disse nye gubbene sine opp på kontoret mitt gang på gang for at jeg skal godkjenne? Nei, de kan spørre sin egen fornuft, hadde tråden godkjent den, og de vet svaret. Men vi spør ikke fornuften, vi spør ikke den mest utviklede delen av oss, vi spør følelsene. I begynnelsen av november i fjor, så var vi, meg og Kristina var sammen med et vennepar i London. Så hadde vi det veldig kjekt fredagskvelden, det ble ganske sent, så vi møttes til frokost for 7:30. Når vi sitter til frokost, så sier Kristina, ja, Trond har jo vært ute klokken 7:30 i morgen, så jogget i Regents Park. Så sier de andre, er det noe i veien med deg? Og så sier jeg, noe er det i veien med meg. Jeg kjenner oss fire godt, og jeg vet at hvis vi sammen, eller hver for oss, hadde hatt en avtale her i London i dag, så hadde vi holdt den. Ja, selvfølgelig. En avtale er en avtale. Ja, men sier jeg hadde en sånn avtale. Jeg i morgen klokken 7:30. Med meg selv. Jeg tror faktisk at noe med den største utfordringen det moderne mennesker har, er faktisk å bli like flink og holde avtalene som vi gjør med oss selv, som med andre. For vi vet det at hvis ikke vi holder avtalen med andre, så mister de tilliten til oss. Det er akkurat det samme som skjer hvis ikke vi holder avtaler med oss selv. Derfor må vi være flinkere og ta oss selv på alvor. For å si det på en annen måte. Så det viktigste jeg lærte på 6,5 års studier, altså de siste 5 årene MB-studie i psykologi, det var det at der de siste 5 årene måtte jeg daglig gå på tur i mitt indre landskap. Det viktigste jeg lærte på disse 5 årene var at når jeg kom ut derfra, så hadde jeg en klar erkjennelse av at Trond Haukedal er en ok fyr. Er jeg mer ok enn dere? Nei. Jeg kan faktisk garantere at dere er like ok som meg. Men jeg vet det. Jeg vet det. Vi bruker alt for mye energi i hverdagen vår til å gå rundt og tvile. Gå rundt og tvile. Derfor må vi være flinkere å holde avtalene, fortelle oss selv at vi er å stole på, vi er bra mennesker, og det må vi gjøre til de rundt oss. Da stimulerer vi følelsene, da skjer det en utvikling. Og det betyr at det vi da praktiserer er jo selvledelse. Det jeg nå snakker om er jo selvledelse. Og det er en del grunnprinsipper i selvledelse, utvikling av personlig lederskap. Det ene er at vi må forstå at vi har masse ressurser. Vi har masse ressurser som ikke vi bruker. Vi har et ubrukt potensial. Vi må tørre å påta oss ting som ikke vi har gjort før. Vi må tørre å være varme på isen. Vi må tørre å gå utenfor komfortsonen vår. For uansett hvor svett vi er på ryggen og klønete vi er, så er vi fortsatt en tusler. Så er vi fortsatt en tusler. Et bilde. For ca. 10 år siden så var det fotball-VM i Japan og Sør-Korea. Da var vi 5 vennepar, 10 stykker som var i Tyrkia på ferie den sommeren. Vi kom midt i sluttspillet på dette fotball-VM, og opplevde mens vi var i Tyrkia, at Tyrkia spilte seg frem til bronsefinale i fotball-VM mot Sør-Korea. Denne bronsefinalen overvar vi på en stor tyrkisk restaurant. Vi var vel en 20-30 nordmenn, og så var det 70 tyrkere. Stor stemning. Jeg ledet den norske heiagjengen, så selvfølgelig heier på Tyrkia. Jeg hadde rød tyrkisk drakt på min kalott på hodet, og var i storform. Så vinner Tyrkia 3-2, og da var det jubel.
Så i jubelen så går jeg opp på scenen og tar mikrofonen og sier på engelsk det er deilig å være nordmann i Tyrkia, verdens 3 beste fotballnasjon. Få i gang en rask melodi her, så skal jeg danse på vegne av oss nordmenn, så skal jeg dedikere en seiersdans til dere tyrkere. Så de satte i gang en hurtig melodi, og så danset jeg en dans som ikke jeg visste at jeg kunne. Den var rimelig heftig. Han var så heftig at folk datt av stolene på gulvet. Og de lo og de lo. Folk kom løpende. Plutselig var vi dobbelt så mye folk, for folk kom fra alle naborestaurantene. Når dansen var ferdig, så vennene mine kastet seg om halsen. De var så begeistret. Det var 4 sånne 16-åringer som opptrådte med sånn her, hva heter det for noe? De surrer rundt på gulvet og sånn, hva det heter for breakdance. Det er med sånn breakdance om kvelden og så videre. Så altså, alle var begeistret, og hvert fall jeg kom forbi den restauranten, så kom disse breakdanser bort, så tok de meg i hånden og sier med store øyne, The Dancer. Alle elsket tyrkerdansen min, trodde jeg, til jeg satte meg ned. Da forstod jeg at det var ett unntak. Kan dere tenke dere hvem det var? Det var hun jeg var gift med. Hun hadde det steinansiktet. I tillegg så satt hun i meg det blikk. Og så kom hun med en replikk som jeg aldri kommer til å glemme. Den lød som følger. Må du alltid gi dissimilis et ansikt? Forstå deg selv, selvinnsikt, en del av de tingene jeg snakker om. Utvikle sterkt og godt selvbilde, det skal vi snart bruke noen minutter på. Skape en konstant strøm av egen motivasjon, altså hvordan motiverer vi oss selv. Bilder. Jeg hadde disse ventesemestrene, 3 ventesemestre med psykisk utviklingshemming på den sentrale institusjonen. Jeg hadde vært der en uke, og begynte på 2. uken. Så var turnusen sånn at jeg hadde 2 seinvakter i uken fra 2 til 10. Og det var seinvakten sin oppgave å vaske avdelingen. Det var store avdelinger som tok ca. 3 timer hvis du gjorde det grundig. Klart, altså å vaske gulver, det er faktisk min jobb. Det har jeg alltid likt. Men altså, 2 ganger i uken, 6 timer. Altså, det var ikke akkurat det jeg hadde liksom tenkt å skulle være det store i tilværelsen. Det er lett å utvikle en negativ holdning til gulvvask. Og nå skal jeg gjøre det 2 ganger i uken i 1,5 år. Altså, det går mest utover meg selv. Er vi enige om det? Yes. Sånn at hvis jeg da hadde utviklet, så hadde jeg fått en sur tilværelse. Så jeg bestemte meg på bussen på vei på 3. vakten. Trond, å vaske gulver, det er en viktig del av tilværelsen fremover. Det er gøy. Så det kan jeg si til dere. Det er ikke mange måter å vaske gulver på som ikke jeg har testet ut. Jeg har tatt vaskebøtten og slengt den bortover gulvet. Jeg har løpt etter med langkosten. Jeg har gått på skøyter med langkosten. Jeg har danset tango med langkosten. Og når du går inn for noe med liv og engasjement, så blir du faktisk god. Så når jeg hadde siste vakten, en fredagskveld, etter 1,5 år, kommer nedover korridoren, rundt hjørnet inn i stuen, der sitter 2 eldre nattevakter fra Osterøy, så hadde fulgt med meg dette 1,5 året. Så sitter de med kaffekoppen og sier, Trond, vi følger med i timen, vi vet at du har siste vakten i dag, og vi må si det, vi synes det er synd og skam at du skal slutte her hos oss for å bli psykolog. Du skulle ha vært husmor i kart. Går du inn for noe, så blir du faktisk god. Personlig lederskap innebærer forandringsledelse. 95% av vår adferd har sin kilde i vaner. Vi må utforme suksessvaner og suksessholdninger. Og jeg har allerede gitt dere 3 suksessholdninger. Det ene er hei solstråle i stedet for herregud. Det andre er tusenlapp i stedet for 50-lapp. Og den siste er en schæfer er kommet hjem i stedet for pudder. Nå skal jeg si litt om suksessvaner. Vi regner 6 sånne grunnleggende suksessvaner, altså generiske vaner som alltid vil gjelde. Den ene er at vi bør sørge for at vi får regelmessig trening og et sunt kosthold. Det forstår vi alle sammen, at det er positivt på psyken.